Arbeidsmarkedet. Vi skal i denne e-forelesningen se på arbeidsmarkedet i Norge og hva som påvirker det. Med begrepet arbeidsmarked menes vanligvis etterspørselen etter og tilbudet av arbeidskraft. Arbeidsledigheten er dermed forskjellen mellom tilbud av og etterspørsel etter arbeidskraft. Norsk økonomi gikk inn i en nedgangskonjunktur rundt årsskiftet 2007-2008. Denne nedgangen ble siden forsterket av finanskrisen. Etterspørselen etter arbeidskraft gikk ned, noe som førte til at arbeidsledigheten økte. Nedgangskonjunkturen ble avløst av en moderat konjunkturoppgang i siste halvdel av 2010. Som en følge av dette gikk arbeidsledigheten ned på slutten av året. NAV, Norges Bank og Statistisk sentralbyrå forventer relativt høy vekst i norsk økonomi de nærmeste årene. Dette vil føre til at ledigheten går ytterligere ned. Arbeidsledigheten har økt mest innen bygge- og anleggsyrker og for industriarbeidere de siste årene. Det er også her arbeidsledigheten nå er høyest. Innen undervisningsyrker og helse-, pleie- og omsorgsyrker har ledighetsveksten vært langt lavere. Ledighetsnivået er nå blant de laveste for disse to yrkesgruppene. Etterspørselen etter arbeidskraft varierer i takt med konjunkturene i økonomien. I privat sektor varierer etterspørselen etter arbeidskraft mer enn i offentlig sektor. Bygge- og anleggsnæringen og industrien er typiske eksempler på næringer hvor etterspørselen i stor grad er bestemt av konjunktursituasjonen. Som følge av bedringen i norsk økonomi er behovet for nyrekrutteringer igjen økende innenfor disse to næringene. Antallet arbeidsledige industriarbeidere og bygge- og anleggsarbeidere har også gått klart ned i 2011. Personer uten fullført videregående utdanning stiller ofte svakt i konkurransen om de ledige jobbene. Ledighetsnivået er derfor gjennomgående langt høyere for denne gruppen enn for de med fullført videregående eller høyere utdanning. Etterspørselen etter høyt utdannet arbeidskraft vil trolig fortsette å øke fram mot 2030. Globaliseringen og den teknologiske utviklingen er to viktige årsaker til dette. I denne perioden vil det også bli stadig flere eldre i Norge. Dette vil føre til et økende behov for arbeidskraft innenfor helse, pleie og omsorg. Vi har nå sett på noen av faktorene som påvirker arbeidsmarkedet, og hvordan forskjellige yrker rammes av konjunktursvingninger.